Dette skal sjekkes, et lite tog. Ja, nesten som toget til den der Jan Holmedal fototoget. Ja, det sant litt nesten. For at dette hadde blitt ødelagt hvis jeg hadde sittet på det. Det sant. Men nå er det allerede 21 runde, tror jeg. Er det ikke bare 20? Nei, nå har vi hatt mange nok runder i dag. For i dag er det 21. desember. Gratulerer med en ny dag med julekalender. Ja. Nå skal du få en gave. En gave? Det er jo helt fantastisk. Det er jo god jul. Vi prøver fortsatt å finne ut av dette med å pakke inn jula, og jeg hører at det er noe riktig så godt til deg. Å, tusen takk. Det blir veldig spennende. Vi skal også ha juleverste, og vi skal høre en bibelhistorie. Og i dag så er jakten på Jesus veldig spennende. Ja, den der romerske soldaten. Ja, for at han og Herodes, de ville jo ta liv av lille Jesus. Og nå, Øystein, nå, hva sa du? Nå begynner han romerske soldaten å nærme seg stallen. Å nei, da må Jesus gjemme seg. Ja, vi får se hva Jesus og Gud finner på. Hvertfall skal vi se hva den romerske soldaten gjør da han nærmer seg Betlehems stall. Det ene har vi liker ved Betlehem og en stall. Der er det noen folk. Hva gjør dere her? Og det var dere, ja. Gjelder å følge med når jeg romer. Men Betlehem, der kan det være noen små gutter som vi dessverre må ta liv av. Det var Herodes sin feil. Men det er min jobb. Og dit skal jeg nok i morgen for nå. Jeg er litt redd trøtt. Så jeg tror jeg må sove litt først. Og i morgen er det Betlehem. Da skal alle guttebarn tas livet av. Men først, litt søvn. Ja, hvordan går det der borte? Det går bra, det går bra. Er dere klare? Ja, det nærmer seg, det nærmer seg. Ja, visst, jeg kommer snart. Da tar vi bibelhistorien først, som alltid. Og i dag så er det jo 21. Da må vi åpne luke nummer 21. Og inni her så er det en liten tegning. Skal vi se her. Der. Åpne den. Og da får vi et lite hint om hva som skjer i dag. I går så var det en litt tung dag. Jesus døde, men her er det noen lyse farger. Her er en engel, også noen mørkekledde damer. Svarte klær. Kanskje de er lei seg. Men engelen smiler. La oss se hva som har skjedd. Dagens bibelhistorie. Jesus er død. Hva nå? Den kvelden Jesus ble begravd, så ble gravhunden forseglet, og romerske soldater voktet graven. Tre dager senere voktet de romerske soldatene fortsatt graven. Nå kom kvinnene, Maria Magdalena og Maria Jakobs mor og flere. De skulle ha forskjellige oljer på den døde kroppen til Jesus. Men de lurte på hvordan de kunne slippe til når det var så tung en stein foran graven. Plutselig kom det et jordskjelv, og en engel steg ned og rullet bort steinen. Han var så lys som lynet, og klærne hans var hvite som snø. De romerske soldatene besvimte og lå der som døde. Da kvinnene kom fram, så de at steinen var rullet bort. Og så de engelen og ble redde. «Ikke vær redde», sa engelen, «for jeg vet at dere ser etter Jesus.» Han som ble korsfestet, han er ikke her. Han er stått opp fra de døde akkurat som han sa. Kom og se stedet der han lå da han var død. Jesus lever. Gå og fortell det til hans elever. Han er stått opp fra de døde, og han går foran dere til Galilea. Kvinnene skyndte seg bort fra graven, full av redsel og full av glede for å fortelle dette til elevene til Jesus. Plutselig sto Jesus der. «Hei dere», sa han. De kom nærmere. De kastet seg ned og tilba Jesus som Gud. Han sa, «Ikke vær redde, men gå og fortell mine brødre at de skal gå til Galilea. Der skal de møte meg.» Kvinnene skyndte seg videre for å fortelle dette. «Jesus lever!» Men Jesus sine elever trodde ikke på dem. Peter og Johannes måtte selv gå og se. De løp alt de kunne. Johannes var raskere og ankom først, men han bare stirret inn i gravhulen. Peter ankom han også, og gikk rett inn. Der lå linkledene som Jesus var viklet inn i da han var død, og hodekledet også, hver for seg.
men kroppen til Jesus var borte. De visste ikke hva de skulle tro, for de hadde ikke ennå forstått at Jesus, Guds redningsmann, skulle lide, dø og så stå opp fra de døde. Men Jesus kom snart til å møte dem igjen. Ja, konkurransen ferdig forberedt. Ja, dette skal bli godt. Skal det bli godt? Ja, det er noe å spise. Noe å spise. Følg nøye ned på hønene. Vær så god. Hva gjør nå, Øystein? Oi, hei, Sask. Jeg tror den er forkjølet, ja, altså. Forkjølet? Ja, den er det. Da må vi ha stavlesene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nei, det var ikke det jeg mente, skjønner du. Vi har fått på det, vi har fått på det. Prøv en gang til. Prøv en gang til. En gang til. Nei, nå er jeg helt skippelig. Så mange. Nei, det stemmer ikke. Tre. Yes, det er riktig. Tre stavelser. Der er vi da. Skal vi se, noe rundt, noe opp under, ja. Og noe rart, noe oppå. Yes, det er riktig. Kjempebra, dere. Ja, godt jobba. Godt jobba. Ikke så tært. Det kan være veldig mye rart å spise. Men det er hvitt. Det er hvitt. Hvit farge på det som man også kan spise. Ja, takk. Ok, da skal vi tegne. Følg godt med. Kjør sakte film med hønene. Vi tegner. Sånn. Gripe pennen, finne stedet. Skal vi se hvor det bildet... Der. Litt med til, der ja. Der ja, litt bra. Ja, bra. Der. Sånn. Litt langt ned, og Chris litt lenger opp. Der ja, ja, bra, bra, bra. Tilbake. Ja, tilbake. Vent på meg, vent på meg, vent på meg. Oh, ja. Så kommer maten. Oppå. Sånn. Kjempebra. Du, er det Ikke si det! Ja. Ikke si det. Yes, ja. Kjempebra. Det er noe å spise, det er hvitt. Vi spiser i jula. Veldig bra. Helt. Kjempefint. Skal jeg forstørre opp litt? Ja, kan jeg forstørre opp. Da kan dere bli med i konkurransen. Dere, hvis dere skjønner hva dette her er, ja. Bli med i dagens konkurranse, yes. Send inn et svar, og så blir du med cool. I dagens trekning. Lykke til! Gleder du deg til i jula? For gaver. Er det noe annet du gleder deg til? Og jeg tar god mat. Hvorfor ble Jesus et menneske? For å ta vekk alle synder. Sånn, ja. Hvordan da? Korset. På juleverste i dag så skal dere lage noe som er skikkelig julete. Hva er det? En stjerneremse. Ja, det er julete. Ja, det er gaven din også. Ja, det er sant. Gaven min, vet du. Det er selveste jula. Selveste jula. Nå er jeg litt spent på hva dette her kan være. Jeg håper det ikke er skjeggpynt. Det er ikke det. Ikke noe mer julehatter. Det er ikke det. Det er noe du liker. Det er noe jeg liker. Ja. Ja, det er det, vet du. Her er det nøttesjokolade. God jul! Takk for det. Og det er jo viktig at vi kan smake og se og oppleve at julen er god. Derfor spiser vi veldig mye godt. Det er sånn Gud også har ment det. Vi skal oppleve at det han har lagd, det er godt. Lykke til! Tusen takk for det, og jeg skal kose meg med disse sjokoladene. Selv om du fortsatt har prøvd å pakke inn julen, så er det ikke helt jul som har pakket inn her. Men det nærmer seg, og det nærmer seg også med julegavene dine, gjør det ikke det? Ja, det nærmer seg nå. Ja. Mer om det i morgen, men først er det et juleverste. I dag skal vi lage en stjerneremse. Det vi trenger er forskjellige farger, farget papir. Da er det året til å ha noe som er litt tjukt nå, fordi da blir det litt sånn stivere når vi henger det opp. Du trenger lim, saks og en penn. Pennen skal jeg snart forklare hvorfor vi trenger. For det som er triks nå er at vi skal lage tre forskjellige fargede stjerner, men vi må lage seks deler for å få til det. Og da begynner jeg bare med en stjerne her. Men så trenger vi en stjerne til som ser akkurat like ut. Da plasserer vi den rett og slett på arket. Da bruker vi det samme arket her, da, så vi ikke sløser med papiret. Og så må vi tegne rundt. Der. Og da skal de to stjernene passe nøyaktig opp på hverandre. Der. Supert. Så var det neste farge.
tar vi i gull. Da kan det være kjekt at du lager en ny form på stjerna. Der har vi to gullstjerner. Nå skal vi lage to av de grønne stjernene, og da går det også an å klippe det mens du holder papiret sammen slik. Det er ikke så enkelt å holde det helt beint, så det går an å prøve. Men hvis du ikke får det til, så har du allerede lært at det er veldig greit å bare tegne over og prøve seg på å følge linja. Supert! Da har vi våre stjerner på plass, og da er det bare å trylle fram litt tråd, sånn at vi kan hekte dem opp. Og da legger du den ene stjerna oppunder. Liksom her. På med lim. Og på med stjerna. Så er det neste stjerne. Igjen så legger vi den ene delen opp under. På med lim. Og på med stjerne. Som du ser så trykker jeg liksom godt ned på akkurat der som tråden går, for da fester seg litt bedre. Har du god tid, så kan du jo gni litt, og så slipper du å få det avtrykket. Men når du er ferdig med det, så har du fått deg en fin liten stjerneremse. Ja, da er Øystein og Gårder for å lage en gulrotremse, men det skal han få lov til. Jeg gleder meg i hvert fall veldig over den fine gaven som jeg har fått. Nøttesjokolade, vet du. Og den kan jeg åpne. Og kan jeg ta ut en her. Åh, den ser god ut. Og du kan si, nå har dere hørt historien om Jesus. Og dere har hørt at han har dødd, at han har stått opp. For at vi skal kunne bli tilgitt og kunne igjen leve for Gud. Men nå er det sånn at akkurat sånn med den sjokoladen, jeg vet at den er der, men jeg har ikke spist den enda. Jeg må faktisk ta et valg om å spise den sjokoladen. Den var veldig god. Litt sånn er det med det som vi har snakket om også. For det er sant. Gud ble et menneske. Jesus døde på korset for våre synder, for det som vi har gjort som ikke er rett. Og han ble levende igjen. Og da kan du og jeg ta et valg. Vi kan si, ja, det er ikke så farlig for meg. Jeg bryr meg ikke så mye om Gud og hva han har gjort. Men da blir du ikke tilgitt? Eller du kan si, vet du hva, jeg bryr meg om det Gud har gjort. Jeg har også gjort ting som ikke var riktig. Gud, kan du tilgi meg? Og hva som skjer da? Det står i Bibelen. Jeg skal lese et bibelvers som er fra et brev som Johannes har skrevet. Her står det, hvis vi sier at vi har synd, hvis vi bekjenner våre synder, så tilgir han oss og renser oss. Det betyr at hvis vi sier til Gud, Gud, vi har også gjort ting som ikke er riktig, kan du tilgi oss? Så kan Gud det, på grunn av det Jesus har gjort. Og det kan vi gjøre sammen akkurat nå. Hvis du vil, kan du be sammen med meg. Kjære Gud, tusen takk at Jesus døde på korset for meg. Vær så snill og tilgi meg min synd. Og nå kan vi ta et lite øyeblikk og fortelle Gud hva vi vil bli tilgitt for. For eksempel at du har tenkt stygge tanker, eller ljøgi, eller et eller annet som du kommer på som du vet ikke var riktig i Guds øyne. Det kan du si til Gud nå. Da kan du bare si det stille eller høyt der du sitter.
Jesus, vi ber deg nå at du må tilgi oss vår synd. Takk at vi kan gjøre det fordi du døde på korset for oss. Og hjelp oss til å leve for deg. Amen. Og når vi sier det til Gud, kan du tilgi oss? Da er det en veldig fantastisk ting som skjer. Da kan nemlig vi bli med i Guds familie. Da blir vi Guds barn. Da kan vi leve for og med Jesus resten av livet. Det kan vi kun gjøre fordi Jesus døde og sto opp for oss. Ikke fordi vi er så flinke, men fordi han har gjort alt. Vi kan takke ja til det. Det betyr at vi kan leve for og med ham og være kristne. Og når Gud selv sier i Bibelen at når vi har bedt om en tilgivelse, så tilgir han oss på grunn av Jesus, da kan du også vite at du er tilgitt. Da kan du leve for og med Gud resten av livet og hele veien inn i himmelen og evigheten. Det er saker. Tusen takk for i dag. Snakkes vi i morgen, og skal vi høre mer om hvordan Jesus sine venner opplever at Jesus virkelig igjen lever. Tusen takk for nå.